shaking, man. Blitz. I'm sorry that I'm more handsome than you guys, sorry. Oh, fuck! Okay, Mors, det var ditt første cupgull. Det var mitt første cupgull, og det var en fantastisk følelse. Når vi har en spiller som Paul på laget, så går det fint at jeg er under pari. Så, ja, synes du det? Du var under pari i dag? Ja, jeg var helt fryktelig, men kom i hvert fall litt greit fra det andre gangen. Da. Sånn er jeg, innser fakta, vet du. Men akkurat nå så driter jeg i det. Jeg kan være så dårlig jeg vil, men når Paul skårer 3 mål og vi kjemper som vi gjør, fantastisk å være med på. Var det en cupfinale som du forestilte deg? Livet, stemninga, rammen? På slutten der så begynte jeg å få tåre i øynene, når jeg så rundt og så bare kjernen, eller jeg vet ikke, kjernen ganger 3. Det var fantastisk, den støtten vi fikk i dag, og den støtten jeg fikk på siden her, det var... Nei, det kan ikke settes ord på, så det her vil jeg oppleve igjen, altså. Hva nå? Nå blir det fest? Altså nå, det blir farlig. Det er advarsel til alle i Trondheim her, at det... Altså, skal vi vise dere hvordan vi kongolesere feirer, da. Og skal lære gutta litt dansetter inn her og der, så blir det bra, da. Ok, gleder oss. Takk.